plass i årets Tour de Hauga, og dagens etappevinner, sykkel som aldri før, Jørgen Ørmen Ånestad! Så skal vi over til vinneren, mannen i gult. Han var oppe tidligere, han syklet sin 5. Tour de Hauga i år. Første gang han var med kom han på 17. plass. Og det er Tour de Hauga som har gjort at han har fattet en ordentlig sykkelinteresse. Så det er jo veldig gøy, og nå har han blitt veldig god. Og det er en strålende fyr, fine fyr. Han har dratt mye alle dagene, lukket fremme, tog mye vind fra hverandre. Årets vinner, velfortjent, Pål Thomas Ramstad! Da vil Heros og Hauga bare benytte anledningen til å takke nok en gang til alle som var med. Så kan jeg jo tenke blir Tour de Hauga neste år.